是魏景峰。Är du klar först? Ja. Jag är klar. Jag måste nästan ta vare på tuppen här så jag drar det lite över sig då bara lyfter sig när du filmar. Ridersprange. Nå skal han jo kikke litt der. Hepp, hepp, Roger! Thank you.
barn. Ja, ja. Det er noe man er nysgjerrig. Der skal det ikke bli mye brudet med brudet på. Det var ingenting der. Ingen firmaer i Kristiansund som driver med vindusvask. Når brannvesenet har fått tatt på seg oppdrag å drive med vindusvask. Nå går ingen i næringen, og den tok ordentlig godt betalt for det. Det var en god inntrykkskilde, men skulle dukke opp et firma, for eksempel et Kongsberg-firma som oss, som ville begynne med vindusvask, det blåste helt flate, vi fikk hele markedet. Jeg har ikke skrivet kontrakt. Nå står alle og nyter utsikten. Rojo. Hei, hei. Atlantrasveien. Ut og kikke litt. Kom her, hever.
søte er ikke dem, da. Bra, Trine! Der kan du stable tre Eiffel. Du går over sura. Ja. Ja, så kan vi aldri telle Larsen her. Ja, det finner vi, men det må skal vi gange med to. Det er en Eiffel-tål. Ja. Her er trollveggen. Liten stopp. Ja.
det kanskje det unger som løper der. Der det ingen som skal løpe ut på. Hva hadde ikke tatt med meg? Nei, du var voksen heller. Jeg blir så imponert. Jeg synes det så... Jeg ser liksom sånn... Det ser ut som jeg ser på et kort form. Dette et postkort. Ja, det jo å se. Du må i hvert fall ha telefonen på flymodus. Hva fikk fader, Sonja? Det var bra! Det var skikkelig blikk I glasset for oss. Så bra. Oh my god, så spåret deg. Jeg visste at telefonen, liksom, men det gjorde ikke noe, for den var på flymodus. Thank you.
Där har vi. Var har vi då för en villa? Ja. Hva heter det, Lars? Det er ikke etter Gabler til, da. Jo, men akkurat det her heter. Det noe på B, da. Ja, banan. Nei, heter det. Banansvingen er her. Sykkel langt nede. Ja, ja.
Jeg vet ikke.